Her har vi lite ettermiddagsoversikt over Pattaya Bay. Så det var en matutdeling nede ved Bali High, så jeg kjører ned dit etterpå. Bali High, og vi svinger straks inn på plassen. Der sitter det hundrevis av mennesker som får utdelt litt mat og vann. Det trist å se så mange, men det veldig mange som bidrar, og det hyggelig. Så det var en sånn liten kveldstur jeg hadde i dag. Dette har holdt på noen dager. Hvor lenger de har holdt på, det vet jeg ikke, men folk kommer kjørende og gående. Får seg en liten pose mat. Det veldig hyggelig.